Inki la ke gane odet le fader bone. Ke pedalo ne odet le fader bone. Yitep ya mun gale. Tom ga yitep ya. Ja, så skikkelig sliten i beina. Ja, da må du begynne. Ja. Begynne da. Jeg Ja. Nå skal vi gjette uten naturen. Ja, det kan du gjøre. Jeg er stor og høy Det er tre. som et. Og så har jeg ingen ører og ingen bein og ingen klær Ja. og ingen hender. Ok, da du er tre. Nei. Ikke? Fjell. Er fjellet? Ja! Oi. Jeg har det riktig. Hva sa min tur? Ok. Jeg har ikke hode, har ikke bein, Jeg har har ikke, ikke hodet, jeg. jeg er ikke bladet, men jeg er på baket og for trang for meg. Hvem er jeg? Stien. Jeg har ikke bein, ikke hode, ingenting, men jeg er fast. Og så jeg ligger på veier, og så får trang for meg. Vei. Stein. Stein. Ja, jeg er stein. Oi! Men jeg vet bare nå fikk jeg den. Altså din tur. Da får du et poeng. Hæ? Å ja, du er egentlig i havet.
Bringebær. Bringebær. Mamma, det skal ikke være mat. Det skal være sånne Ok. fjell, Å ja. trær. Å ja. Og sånn. Men Jeg skal vente nå. Ok, jeg skal av blader. Og så det greiner. Som greinene har bladene. Og så har jeg ingen nese. Eller hode. Eller øyne eller munn. du stein, Nei. buske. Ja! Jeg Nei, jeg liker i sommer hva skal jeg si da? Jeg reiser hele veien. Og så hvis noe steder liker å bo i meg, og folk bruker meg ved meg. Vann. Ja. Det var det. Nei, nå lagde du sånn det. Det er vann. Og så blir det tur. Ok. Jeg egentlig en pinne som holder pinnen lader. Der du er pinnemann. Nei. Vanlig pinne. Nei. Bade. Nei. Hva vansker de da? Bare ta litt do. Det er fordi to. Tre. Ja! Ja. To tre har jeg. Nei, men hei. Takk for sist. I like måte. Ja, det er en av mine elever. Ja. Står det bra til? Bare bra med dere, ja. Men du Ja, òg. takk for det. Ja. Ja. Dere skal opp på toppen. Ja, vi skal forsøke det. Ja. Jeg var i bryllupet. Ja. Ja, Det er vel der er kona. Nå har vi 2 barn. ja. To barn. Dere møtte sikkert en av de nede der. Å ja. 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 Og du jobber på Lillehammer? Jeg jobber på helsehuset. Ja. Hun jobber på Hammarmo barnehage. Jaha. Ja. Førskolelærer, eller? Bare barn og ungdom arbeider. Ja, ja. Ja. Ja, det er flott at dere er i jobb. Ja. Ja. Og det er vi satser på hele tida, vi lærerne, da. Ja. Gjør det best mulig. Ja, vi var heldige også å ha dere. Ja. Jeg husker best hun Vi husker det hele tiden. Våre gamle lærere. Det glem. Husker du han går her? Naturfaget. Ja. Vi har veldig snille lærere. Han prøvde så godt de kunne da. Det var en del ute i naturen. Ja, vi var på skogen din en gang, husker jeg. Ja, det Ja. også. Ja. Og så hadde vi en plantasje med et felt der vi plantet ja, det var vel grønnsaker eller sånne ting. Ja, altså Ja. vi driver masse til. Det var fin tid. Bor dere på Vingnes? Nei, Lillehammer. Lillehammer. Ja. Vi bor Sandheidsbakken, Å ja. men hun bor på Vingnes, hun søstera mi. Sammen med mora mi. Ja. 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 Ja, vi bor på Vingnes, ja. Ja, du var i skogen min. På Vingnes, ja. Ja. Det er som selve. Ja.
Her klipper seg sikkert. Det er koselig å møte dere. Det var hyggelig. Ja. Ja.